Nå tar vi en smak, og så ringer vi Ingunn. Ja, det gjør vi. Det gjør vi. Dette er veldig... Den smakte, Ari. Veldig god. Perfekt. Perfekt? Ja, jeg ser. Bortimot. Ja. Kunne hatt litt mer vaniljestang. Kan ikke vi ringe kona det? Skal vi gjøre det? Skal vi ringe herfra, Ari? Ja, ja, ja. Hvis jeg heter han her, så... Dette kan man. Hei, Ingunn. Hei, kjære Ingunn. Det er Ari. Hei! Hei, skjønner jeg. Er det bra med deg? Ja, veldig bra. Ja. Du, litt sånn mellom oss. Jeg ringer litt sånn på siden her. Men mannen din, vet du, Bård, han har laget helt fantastisk måltid. Nei, men så koselig å høre. Det er gøy, eller? Kjempekoselig. Ja. Ja. Nei, vi har koset oss veldig. Ja, du bare koser, det hører jeg. Du hører vi har det gøy her. Du hører vi har det gøy her. Ja, vi har det bra. Vi elsker deg. Den er grei. Ha det bra. Ok. Ha det. Bård elsker deg. Vi elsker deg. Du sier ikke elsker deg. Du må si elsker deg. Ha det. Elsker deg. Ha det. Ring opp og si det. Jo, ring opp og si det. Jo, si det. Ring opp. Nei, hun svarer ikke nå. Jo, hun gjør det. Vent og se. Elsker deg. Det er ikke vanskelig å si. Jeg elsker deg. De tre ordene. Innenfor det, ikke sant? Ja. Ja, innenfor det. Nydelig. Ja. Hallo, jeg skulle ringe henne og si at jeg elsker deg. Så for å ha en fin kveld. Ha det bra. Ha det. Ha det. Ser du? Så glad det er. Nå ble Ingunn så glad. Skål, da. Kjærlighetsskål. Skål. Å, det var Ingunn og Bård. Ja, Ingunn og Bård.